Kaller du det en spøk? Hei, Emma. Hva gjør du? Dekorerer en kurv til en piknik i dag med vennene mine. Hvorfor lurer du på det? Ikke noe spesiell grunn. Hei! Ikke spis maten deres. Det må se normalt ut. Emma er oppe en liten stund, og mamma handler. Så da er alt klart. Dette kommer til å bli det beste nasjonale luredagstrikset noen gang! Litt mark oppi peien. Litt rød eddik for å gi litt punch til punchen. Vent til de finner ut at de har kokte eggene egentlig er rå. Emma! Det er Mia! Og Toffi! Er du klar? Kommer straks ned! Bare sett deg, du! Det går ikke. Hva går ikke? Spøken deres. Det er den nasjonale luredagen. Dere tror vel ikke seriøst at vi ikke kommer til å sjekke maten før vi går? Å, søren! Dere jenter begynner å bli umulig å lure. Kom igjen. Ingen er umulige. Hør her. Hva sier dere til å være en del av det beste luredagstrikset noensinne? Gjett om! Å, ja! Da gjør dere dette. Steg 1. Snu stua. Opp, ned. Hvordan gjør vi det? Først, gjem sofaen. Så, heng alt opp ned fra taket. Når jentene kommer inn, tror de at de har blitt snudd på hodet. Flott. Nå, del 2. Ta på klærne opp ned. Ta buksene på hodet og tråkk inn i skjorta. Det gjør illusjonen komplett. Kult! Nå kommer den beste delen. Hva er det? Prøv å forklare alt dette til Issis mor. Hun kom hjem om 5 minutter. Hva? Men først, smil til kamera! Ja, det er et skikkelig forsidebilde. Ventet vi lenge nok til at du kunne lure dem? Se etter selv. Jeg sa jo at de skulle være en del av det beste luredagstrikset noensinne. Åh, jeg tror de har lidd lenge nok. Ja, la oss gi dem en hånd før moren til Emma kommer igjen. Rett etter at de har innrømmet at vi er luredagsmesterne.